veit ikke om jeg gidder å kjøpe noe til middag i dag, jeg. En ful i fangenskap. Den lider jo. Vær forsiktig med trosten da. Jeg skal få foredrag om livsløp. Jeg trodde ikke det var mer å si om de der snyltere der enn at de spiste opp alle morellene. Det er derfor de er så dyre på Ekto. Men det er trostene. Nei, av morellene. Gullet mitt. Stopp ut, sånne fugler er like grusomt som å spise valkjøtt til middag da. Du, valkjøtt, Janne. Er det på tilbud nå? Joho! Joho! Åh, kunne dere være så snill og passe på Martinsen mens jeg ute et øyeblikk. Men for all del, behold trekket på. Han blir så frustrert i nye omgivelser. Mamma kommer snart, gullet. Dette er ikke noe fuglereservat. Takk igjen. Nei, nå må vi dra. Vi må dra. Mitt hjerte blør. Tenk at noen kan være så grusomme og bure i noen levende skapning. Du, Janne, nå må vi dra. Du blir her. Du har kjøkkentjeneste i dag. Nei, jeg vil også være med på frivillig skoleavslutning. Du blir her, forstått. Da hopper jeg ut av vinduet. Bare hopp fra 50 etasjen og se hvor langt du kommer. Nei, vi kommer ikke til å orke å høre på de der snørrungene med en halvtime siden. Så har middagen ferdig til vi kommer tilbake, da du. Ha det! Æsj. Dere, det er ikke noe middag igjen i kjøleskapet. Drar. Jeg skriver at jeg har dratt i butikken. Jeg er dratt. Jeg er skikkelig straffa, ja, mamma. Skjønte ikke en dritt, jeg, hun lille jenta i klassen din som drev å snakke om intelligens. Det var jo ingen som hadde forventet det heller, da. Hva mente han med det? Best i sin hundskrift. Jeg har dratt. Et avskedsbrev, mamma. Du har hoppet! Jo, du har hoppet! Nei, jeg har ikke klippet. Jo, der har kåpet henne! Så. La oss heller tenke over de få stundene vi hadde det litt moro sammen med bestis. Husk en gang jeg får Tusenfryd. Da var ikke til bestis blåsta. Ja. Jeg glemte Gebbis i spøkelsedag. Kastet en pil på billettøren i stedet for på blink. Og så blåbærturene da. Ikke blåbærturene. Ja, men bestest, hun var jo en kløpper til å plukke blåbær da hun var litt yngre. Hun ble kåret som blåbærdronning i borettslaget mange ganger. Ja. Hei, bestest. Hei, bestest. Nei, men så glad det ser ut da. Hei. Jeg har laget suppe. Skal jeg hjelpe deg? Hva? Hårpynt du har, da, bestemor. Jeg er indianer. Bå. Suppen var kjempegod. Hva slags suppe er det? Det er fargesprakende hønsesuppe. Hvor har du fått tak i den høna, Emma? Ja, jeg fant den på benken der borte. Oi! Og så laget jeg hodepryd av fjern. Jo!
har slått seg til ro. Ja, han slo seg veldig godt til ro. Hva er det som har skjedd her da? Har du skjedd noe her da? Har blitt helt nøy. Oh, ja, nei, det bare hårfargemiddelet mitt som jeg prøvde. Ja, og så ble det så vellykka. Jeg gikk jo helt livløs. Livløs? Nei, det masse liv her. Fru Syversen, fru Syversen. Vi vet, fru Syversen, hvor mye Martinsen betydde for dem. Ja, og hvor mye de betydde for Martinsen, men Martinsen var en gammel fugl. Han var ikke lenger noen Arnold Schwarzenegger-type. Ja, han var fugl. Ja, da han kom hit til oss, så var det akkurat som han sa. Jeg føler at tiden er flytt fra meg. Ja, men... Ja, ja. Jeg er rede til å... Jeg forlater denne verden, sa han. Men så visste han jo at de ville bli ensom. Så han la et lite egg. Et lite egg som skulle føre hans sjel videre, og som så ble til Mini Jakobsen. Martinsen? Ja, Martinsen, Martinsen. Han har lagt et lite minneegg. Jeg er så gjenstående. Ja, men hvordan er det mulig at Martinsen har lagt egg? Av og til så synes jeg at de legger dem opp i lik familie, fru Syversen. Så. Gud, så grusom. Dette overlever sikkert. Så graver han ned i bakhåret, da. Og så blir det...